Velkommen i studio, Elisabeth Andreassen og fersk finalist i Melodi Grand Prix, Alexander Rybak. Tusen takk. Tusen takk. Litt sånn beskjedende. Det ikke lenge. Forventningsfulle. Ja. Elisabeth, du har altså kommet med et nytt album. Det kom på mandag. Ja. Ja. Og så vil folk tenke sånn, hvorfor sitter disse to i samme studio da, når Elisabeth Andreassen har kommet med nytt album? Og dette her er et litt spennende samarbeid egentlig, for denne CD-en din, den heter Spellemann. Så nå begynner vi på en måte å dra noen tråder her. Ja. Men hva er det som er årsaken til at du har med deg Alexander Rybak i studio i dag? Spellemann trenger en spellemann når vi på turné. Og Annbjørg Lien, som da spiller på plata, og Orsa Spelman, eksempel fra Sverige, de opptatt på andre kanter og har egne konserter. Så jeg tenkte at jeg trenger jo en spellemann som spiller fele og synger disse duettene på platen, og med i bandet. Vi trenger en violinist. Så jeg tenkte, Alexander Rybak jo fantastisk. Charmerende, spiller bra, synger bra, bra energi. Så jeg ringer til Alexander og spør pent om han kunne tenke seg å være med på min turné. Så hyggelig. Og det som jo ekstra hyggelig at hun forteller hvor mye du visste. Nei, jeg visste jo ikke at du skulle være med i Grand Prix. Jeg ville egentlig bare ha med en spellemann, ja. For dette var før delfinalen i Skien. Det var det. Det kan du fortsette på. Det var før, det var jo i Nei, det var i november. Ja. Så du skulle altså på turné med plata di, Spellemann, og bestemte deg altså for å ha med deg Alexander Rybak. Ja. Hva sier du når en person som Elisabeth Andreassen ringer til deg da? Jeg forstår at du har sagt ja, men hva tenkte du? Nei, jeg var helt overveldet. Jeg synes det var kjempegøy. Først og det alltid mange som ringer til meg med sånn liksom-navn, ikke sant? Alexander, det Dan Børge Aker. Altså, som folk som bare skal tulle med meg. Så jeg visste ikke helt om jeg skulle ta dette på alvor først. Ja. Men så tenkte jeg, for sikkerhets skyld, så burde jeg nok ta det på alvor. Og så gikk det opp at det var faktisk Bettan som ringte meg. Personlig, liksom. Ikke produsenten hennes, det var henne selv. Ja. Og så sa du ja til å være med. Ja, selvfølgelig. Og så skal dere altså ut på turné. Når det den starter, og hvor dere skal den? Den starter i Lillestrøm 4. mars, og så skal vi rundt om i Norge fra Tromsø og ned til Stavanger. Pang-avslutning på... Yes. Nei, eller det Avslutningen konserthus? Oslo Konserthus, ja. 28. mars. Vi skal høre en av låtene fra dette, og jeg har lest litt i dette coveret, som for øvrig da kledd med noen fantastiske bilder av deg som en slags urnorsk budeie. Det jo mine røtter, vet du. Der jeg sitter faktisk på vår egen setra fra familien min setra, av min egen lille hytte der oppe. Ja, og det altså ulike svenske og norske viser du har plukket ut, som har betydd mye for deg. Men en av disse visene som jeg leser under her, som du liker veldig godt å fremføre, det en sang fra en film. Ja, det altså en fantastisk film som har et nydelig budskap som heter Så som i himmelen. Den bør alle gå og se, den filmen. Lei dere den filmen, jeg bare sier det. Ja. Og til filmen så skrev Stefan Nilsson og Py Beckman en nydelig sang som kler filmen veldig bra. Som heter Gabriellas sang. Gabriellas sang. Da får hun sagt fra hva hun mener om visse ting, men det skal ikke jeg røpe, det må du se i filmen. Den veldig sterk. Det nu som livet Gabriellas sang, som altså hentet fra Elisabeth Andreassens siste album, som heter Spellemann, og det altså Elisabeth Andreassen og Alexander Rybak jeg har i studio akkurat nå. Og i dette CD-coveret, Elisabeth, så står det altså under denne Gabriellas sang at dette her en sang som du ikke bare liker å fremføre, men du får også veldig mye respons fra publikum når du fremfører den. Veldig mye. Det alltid noen som nevner den sangen etter konsertene, kommer frem og takker og har et eller annet minne, har et eller annet glede eller sorg med den sangen. Fantastisk. Ja, Mamma liker jo den veldig godt. Ja, den fin. Og den kom jo til meg i en periode da jeg tok den imot veldig, for da hadde jeg akkurat mistet en veldig god venn i den perioden som jeg hørte den sangen først. Så jeg tenker jo på han hver gang jeg synger den, så det ganske godt også. Og godt å ha den sangen. Alexander, du har jo også erfaring med å spille for folk. Du vant jo Kjempesjansen i 2006. Ja. Men du har også gått rundt i Ålesund, som dere begge nå skal reise til på lørdag og være en del av Melodi Grand Prix igjen. Men altså, du har reist rundt på Giske. Ja, i fjor sommer. Det var jo helt fantastisk. Og vært spillemann. Ja,
Og det er bare et image som bare har kommet til meg mer og mer. Det er så naturlig som smør på brødskiva for meg. Fordi jeg var jo også spellemann på taket da, etter Kjempesjansen. Så nå etter Grand Prix, uansett utfall, så er jeg spellemann igjen. Med Bettan. Men du gikk altså fra hus til hus? Ja, det var det. Nå snakket jeg meg vekk igjen. Ja, og så jeg banket på, ikke sant, hva gjør spellemenn? Jo, de spiller for kost og logi. Så det er det jeg gjorde da. Fantastisk historie, jeg elsker det. Men hvorfor valgte du akkurat området rundt Giske? Nei, men spør du det? Det er det flotteste i hele Norge. Ja, nei, jeg fikk bare høre Valdres var det første jeg gikk rundt i 2006. Og da fikk jeg litt sånn jeg visste ikke helt hvor jeg skulle dra, rett og slett. Så jeg bare fikk det var Lofoten egentlig først, men det var litt for langt nord til å begynne med. Så vi tok Giske i stedet for. Og det angrer du overhodet ikke på, tenker jeg? Ikke i det hele tatt. Det er det beste folk jeg noen gang har opplevd. Og alle tok meg imot med bein og armer. Men var det sånn at du spilte med armer åpne, sånn var det der. Ja. Du spilte i Støvinge, og så fikk du mat og en seng? Ja, rett og slett. Liksom lefse og melk og det var Men Elisabeth, jeg leser også i CD-cover her at du har jo hørt historier om spellemennene fra Sykkylven helt siden du var barn. Ja, altså min mor fortalte meg en veldig søt historie om en blind spellemann som heter Blinde Karl. Kalt han for Blinde Karl. Og det er den du synger om. Den sangen som også ligger der. Og hun fortalte at hun danset til hans felespill hjemme i stua si. Hos mormor og morfar. Og han var jo hipp, vet du, på den tiden. Han spilte overalt, og alle ville ha han. Og så sangen handler da om hva han vil si til sin mor, for at første teksten om Blinde Karl var veldig sånn kristen og veldig mørk og veldig dyster. Det var moren som sang om sin blinde sønn. Men så snudde vi det. Så synger da Blinde Karl til sin mor. I stedet, ikke vær lei deg, mor, ikke lag sut. Jeg kan ikke se blomene som springer ut i hagen, men jeg kan kjenne angen av dem. Så han ser ikke alt, men han kjenner dufter, og han hør toner, og det er så vakker tekst at fantastisk. Den skal vi høre, og jeg må bare ønske dere lykke til med både Melodi Grand Prix og med turneen deres, som altså starter i Lillestrøm kulturhus 4. mars. Tusen Tusen takk. Kvisa